Heisan! Josivism i eDrive er genial med tanke på posisjonering. Uten bruk av noe verktøy, så kan du plassere alle mulige tilbehør, og ikke minst det rike utvalget vi har av standardutstyr i vogna, hvor du vil, for å posisjonere bruker på en optimal måte. Vi går gjennom fra topp til tå. Øverst så har vi en av flere nakkestøtter. Denne her leverer vi som standard. Som du ser av disse myke velcro-stripene, så kan du plassere nakkestøtten akkurat hvor du vil i forhold til høyden på bruker. Den motsatte delen av borrelåsen er så kraftig at det er ikke noe fare for at den mister posisjonen sin eller faller ned. Videre så har vi kroppsstøtte. Disse kan du bestille i ett sett, sånn som er standard, eller så kan du få flere par, om du har behov for støtte både høyt oppe og lenger ned. Disse kan også brukes som en hodestøtte, og disse her er justerbare. Her er det eneste punktet hvor du er nødt til å bruke verktøy og løsne på disse skruene for å regulere disse i bredden. De er regulerbare da mellom 16 og 40 cm. På samme måte så kan du posisjonere kroppsstøtten akkurat der du har behov for den. Integrert så er fempunktsselen. Og i tillegg denne trykkavlastende ryggputa som vi legger her imellom kroppsstøttene. Da kommer vi til seteputen. Denne her er i trykkavlastende memory shaped foam. Det vil altså si at den legger igjen et minne av hvor bruker har vært posisjonert, slik at den gjenskaper den samme sitteposisjonen når bruker setter seg der neste gang. I tillegg så bidrar det trykkavlastende skummet til å hindre trykksår for bruker hvis de sitter der over lengre tid. I tillegg så kan man også få sidestøtter plassert under seteputen. Dette bidrar til å krumme seteputen, og disse kan du også flytte etter behov hvis du ønsker å forme seteputen rundt hoftekammen til bruker. I tillegg så kan vi legge i en rull, som vi kaller det, i bakkant, også med borrelås, for å gi korsryggstøtte hvis det er behov for det. Videre så har vi abduksjonskloss. Denne har en posisjon her i front, men denne her kan også posisjoneres der det er behov for den. Videre, som et tilbehør, så har vi denne knerulla. For brukere som har behov for støtte oppunder knehasen, så kan også denne posisjoneres akkurat hvor det måtte være behov for den. Avslutningsvis så har vi fotstøtten. På samme måte posisjoneres denne her utifra hvor lang benlengde det er på bruker. Sammen med kalesje, antitipp, myggnetting, regntrekk, to ulike hjul og kraftfull hjelpemotor, så er dette en komplett elektrisk sammenleggbar terrengvogn for deg med demping. Sjekk ut banolife.no for mer informasjon.